Norge er i en særstilling når det gjelder muligheten for en stor andel av godstrafikken burde foregå over sjøen. Komiteen merker seg at det i de senere årene har vært en stor enighet også i det politiske miljøet for å overføre større deler av varetransporten fra vei til bane og sjø. Når godstransporten på sjø fortsetter å tape terreng i antall kilometertonnasje, synes det å skyldes en rekke faktorer som hver for seg ikke ville forhindre en slik utvikling, men som i sum fører til at ønsket utvikling ikke skjer. Veitransporten over Svinesund har for eksempel økt kraftig de siste årene, mens utviklingen av sjøtransporten har vært stabil. Det er ikke en ønsket utvikling. Sjøtransportens fordeler kan utnyttes bedre dersom det iverksettes mer omfattende tiltak enn det vi har i dag. Mens transporterte tonn i enheter over Oslo havn har vært tilnærmet konstant fra 2001 til 2007, har transporten over Svinesund økt med 40% i samme periode. Analyser av avgiftsstrukturen for sjøtransporten viser at langt større andel av transportkostnadene for sjøtransport er knyttet til offentlige avgifter enn for transport med bil. SINTEF Maritech påpekte allerede i 2001 at sjøtransporten har høyere grad av egenfinansiering enn de andre transportmidlene. Beregninger fra Norges Rederiforbund viser at sjøtransporten i stor grad er brukerfinansiert, og at det i 2011 betales nærmere 640 millioner kroner i avgift og gebyrer bare til Kystverket, og at avgift og gebyr knyttet til lostjenesten utgjør 500 millioner kroner av dette beløpet. Avgiftene utgjør i enkelte tilfeller anslagsvis 40% av skipenes samlede driftskostnader. Denne situasjonen er klart til hinder for økt varetransport på sjøen. Flertallet i komiteen mener at et avgiftsnivå på sjøtransporten som er med på å redusere denne befraktningsmåten, er spesielt uheldig med tanke på klima, da energiforbruket per tonnkilometer ligger på det halve for sjøtransporten sammenlignes med veitransport. Sammenligner vi fraktekapasiteten på de forskjellige transportmidlene, ser vi at et tog kan ta 20 semitrailere, mens en båt tar 150 til 200. Det Norske Veritas la i 2006 fram en evalueringsrapport om lostjenesten. Rapporten konkluderte med at antall losinger kan reduseres med mellom 25 og 30%, uten at det går ut over sikkerheten, og med tilhørende mulighet for kostnadsreduksjoner for sjøtransporten på mellom 50 og 100 millioner kroner årlig. Aktørene i sjøtransporten tok i 2009 selv initiativet til et prosjekt under titelen «Hvordan lykkes med sjøtransport i et utvidet perspektiv». 3. november i 2010 kom rapporten, som da heter «Hvordan styrke sjøtransporten konkurranseevne», fra et firma som heter Sitma AS, og dette var på vegne av Norsk Havneforening, Norske Havner, Logistikk- og Transportindustriens Landsforening og Kystverket. Rapporten tar til orde for at Nasjonal transportplan må inneholde konkrete mål og strategier for overføring av gods fra vei til sjø og bane. Strategi og tiltak for sjøtransport er nesten fullstendig utelatt i gjeldende NTP. Rapporten slår fast at det er for mange transportkorridorer. En viktig barriere for økt transport på sjøen er i mange tilfeller en for lav konsentrasjon av gods i knutepunktene til at sjøtransportens volumfordeler kan utnyttes, selv om det totale godsmengden er stor. Fokus på færre transportkorridorer i NTP vil gjøre det mer gunstig å transportere over sjøen, og at det må over et visst minstevolum. Komiteen vil også peke på at det er viktig at like konkurransevilkår for de rederiene som opererer langs kysten. I den forbindelse er det viktig at også utenlandsk registrerte fartøyer som ikke har valgt å være medlem av NOx-fondet, følges opp slik at disse i likhet med norske rederier betaler den pålagte avgiften. Komiteen mener at en av forutsetningene for å lykkes å øke varetransporten på sjøen er at havnen utvikler seg som effektive logistikknutepunkt. Komiteen vil også understreke viktigheten av koordinering mellom havnene, befrakterne og vareeierne, og at en viss spesialisering av havnene vil fremme intensjonen om å oppnå større andel av sjøtransporten. Komiteens meldinger fra regjeringspartiene understreker at det årlige rammen til sjøtransportområdet har økt med 77% sammenlignet med forrige periode, og at også innenfor losplikt og losavgifter er redusert, slik at det har hatt en sparelse på 29 millioner kroner. Komiteens medlemmer fra Fremskrittspartiet og Høyre legger til grunn at regjeringen ved utarbeidelse av den stortingsmeldingen det her bes om, legger vekt på ovennevnte rapport og de forslag til handlingsplan som rapporten inneholder. Jeg tar så opp de forslag som ligger i
forslag nummer 2 fra Høyre og Fremskrittspartiet.